Velkommen til Construction Simulator episode 5. Vi skal gjøre om denne drittbroa her til denne episke broa. Klarer vi det? Jeg vet ikke. Spørs om jeg gidder det med den dårlige sjefen her. Hei. Robin sa han skulle plukke meg opp i dag på bensinstasjonen, så her er jeg. Der, time to travel. Ja, det skal jeg bruke julebonusen min til. Fordi jeg fortjener en syk bonus nå. Hvertfall etter at Dennis holdt på å ødelegge hele selskapet. Og jeg jobbet hardt. Jeg skal ha den dyreste. Den var fet. Og så bare for vi trenger den. Jeg har bare oppdaget noe. Jeg vet ikke om jeg vil fortelle dere nå hva jeg har gjort, men... Ok, hvor er tingene mine? Der ja, kan hende jeg investere i litt andre ting. Bare se på det der. Palmer, sand. Jeg beklager at jeg er litt sen her, men hvis du kommer på veien, så kommer jeg nå. Ok. Jeg kommer ganske fort nå. Litt farlig å stå her, men... Neida, bare stort meg. Ok. Oi, wow, du! Oi. Se her, ja. Hvordan går det, Brun? Ja, det går greit. Jeg gleder meg jo veldig til julebonusen, da. Julebonusen? Ja. Tror du virkelig at vi har råd til julebonus etter at Dennis håper å herpe på hele selskapet? Du, vi har tatt over 1 million i lån. Du har jo en ny bil, har du ikke det? Du så ny bilen min? Ja. Altså, jeg trenger en firmabil, så jeg må jo komme meg til og fra jobb og sånne ting. Og nå skal vi jo kjøre til oppdraget. Vi har ikke nok penger til flere julebonuser. Du kunne jo fått gang... Njoink! Vet du hva? Vi kan ha en deal, Brun. Ok. Vi kan ta en drag race langs her. Hvis du vinner mot bilen min, så skal du få julebonus. Ja, ok. Faen, hva er det du kjører? Kjører du traktor, eller hva er det du kjører? Kjører noe av det raskeste vi har, ja. Hvor mange sekunder forsprang vil du ha? 60. Nei, du får ikke 60 sekunder. Du skal få 10 sekunder. 3, 2, 1, kjør! 1, 2, 3, 4. Nei! Du, det der er juks! Du flippa bilen min, da! Nei, det ville jeg aldri gjort. Dobbel bonus! Ok, Brun. Vet du hva, jeg skal faktisk være litt ordentlig, og det er sånn at når vi er ferdig med oppdraget her, du skal faktisk få en fin overraskelse hvis dette går bra, ok? Ok, det er jeg med på. Ja, let's go. Da trenger vi Palais of Metal Elements. Så der har vi det. Men har vi kran? Brun, du må hente kranbilen, ass. Ja, greit. Tju, jeg går med. Palais of Metal, det er vel de... Hvem av dem er det? Det er nok det røde her, er det ikke det? Nei, vent da. Det her er det. De lilla. Ja, hallo. Fy faen. Veldig bra. Og vi kan bare si, hvis dere synes synd på Brun og vil at han skal få fremmes, så skal vi si, vet du hva, hvis du får 1269 likes, Brun, på denne videoen her, så blir du få fremme i neste, ok? Er det bra deal? Ja, da må dere backe meg, folkens. For sjefen min gjør ikke det. Ja, kom da. Der, sånn. Hva faen, nå skal vi gjøre noe nytt. Hva er dette for noe? Perform drilling. Drilling? Vi skal drille. Hva faen er det for noe? Vi trenger den drillen som Dennis kjøpte forrige gang, som vi ikke trengte da. Da starter jeg innerst, det. Ja. Fy faen, den her er dreig, ass. Her kommer den, Brun. Åja, der er den, ja. Nå bommer du. Litt mer til venstre. Der er du god. Der, ja. 4%. Åja, jeg tror kanskje jeg må bare gå ut og inn. Men du skal jo ha din med gul ring rundt, skal du ikke da? Hæ? Den der har ikke gul ring rundt seg, men det er det på den der... Åja, visst. Det ser faktisk ut som det er rett. Det ser ut som den har borr, ikke sant? Ja, nå ser jeg det. Hvor skal du sette den på, og så skal du bare borre ned med den. Det her er seriøst dritvanskelig! Ja, det var det. Jeg hater den der sementgreier, ass. Den er faktisk ganske jævlig. Men hvis det er en trøst, så var den der borre, hva faen er verre? 2000 years later. Åh, ferdig med det her, den her, ass. Det der skal jeg aldri gjøre igjen. Oi, så der, ja. Nå skjer det noe her. Nå skal du få gjøre sement, Robin. Vent. Hvor? Oppi de der 6-8. Er det der vi skal gjøre det? Det er oppi de der columns, ja. Nei. Jo. Fy faen, Brun, du kommer fort, ass. Du må åpne luka din, ass. Jeg gidder ikke å kødde med deg. Nå må du bare åpne før jeg kommer. Den er åpen. 3, 2, 1, gjør, og det der er rekordtørking av sement. Du! Ikke vær hard to get nå. Luremus, sånn, tvinger jeg meg inn. Nei. Hva? Kom du inn her? Ja, jeg klemte meg inn når du stengte. Fy faen, ass. Hei, der fikk jeg 106 000. Det er veldig gode penger.
Og folkens, dere må seriøst like hvis dere skal mer av det her. Jeg, helt ærlig, jeg tror ikke vi lager noe mer, men mer vi får 2000 hvert, hvert fall. Ellers så er den serien her død, fordi det her er grusomt. Det er så lange episoder. Så, hva er det som skjer nå? Nå skal vi sette opp noe girder. Girder? Deliver steel components. Ja, du får ikke levert det med den lille bilen din. Ja, men jeg gjør research. Ok, Brun, du må ta med den der lastebilen vår, ok? Ja, greit. Å fy fader, Brun! Slapp av litt her og vent! Du, jeg kan ikke legge noe oppå deg når du sitter opp ned. Fy... Der! Woo! Der skjedde det! Oh my god! Ok, så her oppe vi er, så står det Bridge Partial Girder. Ja. Skal de ikke plasseres bort dit? Jeg tror... kanskje... Brun? Ja? Kanskje du skal gjøre jobben din? Synes jeg du ble litt nesevis her, altså. Nice! Der har jeg mest på sitt beste. Jeg er sånn at du hopper og sånn. Jeg er så lite sikker at den der metalldingsen din, altså, bare flekker den rundt, altså. Ok. Litt nærmere. Litt nærmere. Litt til. Der! Nice! Hadde Langemann vært en arbeidskar, så hadde han vært en heismann. Fy, altså hadde det her vært IRL, så hadde jeg vært så jævlig redd, ass. Nå har vi jo strengt tatt lagd broa, da. Ligner på den der broa fra San Francisco. Golden Gate Bridge, er ikke det heter? Det er å ta i. Der har vi enda et steg videre. Der er vi faktisk ferdig med det. Da er det faktisk sementjobbing, er det ikke det? Det ser sånn ut. Vi får gå inn i den der sementbilen i da. Skal vi se, hvor er det vi skal gå da? Vi må oppå, tror jeg. Ja, for jeg skal fylle på sement her da, selvfølgelig. Ja, for du skal stå der, ja, tenkte du. Du må jobbe litt, Brun. Du sier det sånn at det er slitsomt å kjøre. Ja, men av alle stedene du kunne parkert, så kunne du parkert på et sted jeg faktisk kunne nå deg da. Yeah, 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 yeah. Ok, vi må flytte oss rundt. Fordi du parkerte så jævlig bra. Ja, sånn der i bransjen, da må man flytte seg litt. Oi, du åpnet luka jo! Faen! Hatt veldig mye attitude i dag, det har jeg merket. Fordi du glemmer å gjøre en sånn enkle ting som å åpne en luke, og så klage på at du ikke får. Det er test på deg for å se om du henger med. Der! Åh, der er hele veien over, ass! For du sperrer meg med vilje nå, ikke sant? Ja, men ikke sant? Husker du i sted når du skulle parkere sementbilen? Ja. Sånn følte jeg det. Det føltes veldig bra, faktisk. Så da skjønner jeg ikke hvorfor du klager det i sted. It's asphalt time! Der gikk du til høyre, ja. Du kunne gjort det her i to omganger, men du valgte å gjøre det i tre. Det er bra, Brun. Men da har du lært underveis, og det er flott. Så godt å ha en sånn motivator på øret. Altså, det her synes jeg er bedre. Ja, det her er jo zen. Det her er chill! Ja, det er det. One eternity later. 100%! Ah, bra jobba! Da er det rinse and repeat, da. Alright! Boom! Da var det ikke noe mer asfalt. Nå er det bare debriefing. Ja. Let's go! Det var så mange timer med arbeid, og klokka er nå faktisk 3:10 på morgenen. Åh! Ja, vi har mange timer footage også. Og vi har fått Upgrade Devil L Reached. New Company Expansions. Åh, jeg kan kjøpe formann, men da trenger jeg jo ikke ha deg som, som formann, Brun. Gi meg den julebonusen, Rob. Men vet du hva? Jeg sa at hvis vi blir ferdig med her, så skal vi overraske med julebonus, Brun. Ja. Og saken er at du skal få 1000 kroner per likes som seerne legger igjen. Så hvis du legger igjen 1000 likes, så får du en mil. Åh! Men det gjør de ikke. De kommer til å legge igjen 100 likes, så da får du 100 000. Dere vet hvor lite Rob nå har betalt meg. Jeg trenger penger. Jeg har lyst til å dra på ferie. Jeg må bort fra Rob.
Men det var det, folkens. Brun, da alt opp til seerne om du skal bli forfremmet og få en julebonus. Og så ses vi i neste stream. Eller video. Hei da! Hei da!